Siden både statsråden i sitt innlegg og Arbeiderpartiet og Senterpartiet sine merknader omtaler budsjettet for 2023, så tillater jeg meg å stille et par spørsmål knyttet til nettopp det. Det overrasket nok mange at regjeringen i forslaget til statsbudsjett foreslår å gå vekk fra dette knekkpunktet, som gjør at fastlegene faktisk får mer betalt for de første 1000 pasientene de har på lista si. Det har jo vært et veldig viktig tiltak for å understøtte behovet for å redusere listelengden for for fastlegene. Og tilbakemeldingen fra legene jo at de mener at dette har fungert godt, og med på å legge grunnlag for at man faktisk får mer betalt for ikke å ha alt for lange lister, som gjør at man får en mer normal arbeidsdag. Jeg kunne tenke meg å spørre hva statsråden legger i å endre knekkpunktet. Vi mener det viktig å styrke basisfinansieringen på en måte som gjør at fastlegene kan ha kortere lister, og hvor man kan se samlet på den belastningen man har, fordi at med tanke på sammensetningen på lista si. Jeg vil jo oppfordre representanten Tone Trøen til å reise ut og besøke noen fastlegekontor, danne seg et inntrykk av hvordan dette oppleves for fastlegene. Jeg har besøkt fastlegekontor med fastleger som har hatt korte, relativt arbeidskrevende lister. For dem gjør knekkpunktet ingen forskjell. Så har jeg også besøkt fastleger med lange lister som opplever at de har en forutsigbar og grei arbeidshverdag. Så viktig for oss å sikre dem som trenger helsetjenesten mest, at vi reflekterer den reelle arbeidsbyrden på en liste bedre gjennom å innføre vekta kriterier. Jeg skal selvfølgelig heve meg over den arrogansen som statsråden viser, og som impliserer at det ikke andre som ute og besøker fastlegekontorer enn statsråden selv. Det veldig stor usikkerhet der ute om hva disse endringene faktisk vil medføre, og sist jeg leste så var det i hvert fall 4 forskjellige utkast til innretning som Helsedirektoratet har uttalt seg om. Det jeg kunne tenke meg å spørre statsråden om i min neste replikk at Senterpartiets helsepolitiske talsperson Hans Inge Myrvold uttalte at Senterpartiet vil ha de 31 liststillingene inn i statsbudsjettet igjen. Og spørsmålet mitt da egentlig, hva tenker statsråden om at Senterpartiet egentlig driver forhandlinger på utsiden av regjeringen, på lik linje med SV? Statsråd Kjerkol. Det jo ikke arrogant å ut og besøke fastlegene som faktisk helt avhengig av at Stortinget nå gjør grep for å bedre deres arbeidshverdag. At det kan oppfattes som arrogant, det forstår jeg rett og slett ikke. Vi nødt til å ha alle fastlegene med oss i det videre. Både dem som har korte, tunge lister, dem som har lange, håndterbare lister, dem som har lister som de ønsker å få trappet ned, men avhengig av å få inn en ALIS i praksisen sin. Det gjør vi gjennom å sikre den nasjonale ALIS-ordningen. Det gjorde aldri Høyre i regjering. Nå gjør vi det. 200 millioner sikrer en nasjonal ALIS-ordning. Veldig viktig inngang til fastlegeyrket. Og så det sånn at Senterpartiet og Arbeiderpartiet sitter nå og forhandler med budsjettpartner SV om statsbudsjettet. Veldig glad for at SV støtter fastlegeloddet i vårt forslag, og det tror jeg bra for pasientene i Norge. Jeg tror nok at statsråden forsto hva jeg mente. Det var statsråden som impliserte at jeg burde reise ut og snakke med fastlege for å forstå situasjonen. Det har jeg selvfølgelig gjort. Jeg har besøkt flere fastlegekontorer, både store og små. Det som jeg gjerne vil spørre om hvilken effekt, og da antageligvis negativ effekt, kan det få når regjeringen foreslår at man ikke, som planlagt, skal opprette de 31 LIS-stillingene som regjeringen foreslo, og LIS-1-stillingene som regjeringen foreslår i statsbudsjettet å utsette. Dette jo planlagt
i sykehusene og planlagt i kommunene. Hvilken effekt vil regjeringens forslag til statsbudsjett ha når det gjelder disse 31 LIS1-stillingene som Senterpartiet gjerne vil ha inn igjen? Statsråd Kjerkol. Vi behandler en sak om fastlegeordningen, men jeg kommenterer gjerne sykehusbudsjettet som representanten Trøen spør om. I sykehusbudsjettet så er det rom for 1120 LIS1-stillinger. Jeg skulle gjerne ønske at vi kunne ha lagt på plass full pott, som er det Helsedirektoratet har anbefalt for at vi skal være i tråd med den opptrappingen på 1150. Sykehusbudsjettet er stramt for neste år. I morges så kunne SSB opplyse om at vi har hatt en prisøkning det siste året på 7%. Det utgjør ganske store penger for sykehusene. Det handler om milliarder, og det at det blir et stramt og krevende sykehusbudsjett, det er helt sikkert. Nå vet vi jo fortsatt ikke hvordan Høyre prioriterer helsekronene for neste år.